å se deg, vesle kompis. Veien gjennom vinkjelleren er bevoktet av de rottene. Bentley tenkte at du sikkert vil ha litt hjelp til å kverke dem. Høres moro ut. Du og jeg kjemper side ved side. Ja visst, i klart undertall. Kjemper mot umulige odds. Det er perfekt. Greit, kamerat. La oss komme i gang. Frykt, mørgutten! Vent litt, Sly. La meg senke de stengene for deg. Sånn! For å komme deg over denne greia her, må du dobbelt hoppe. Trykk på X-knappen for å hoppe. Og mens du er i lufta, trykker du en gang til for å bli i lufta litt lenger. Herfra ser det visst ut som det er på egen hånd. Det er jeg vant til. Takk for hjelpen. Altid til tjeneste. Sly, for å komme deg forbi disse laserne, må du krype under det bordet. Still deg i nærheten av bordet og trykk på sirkelknappen. Disse lommelyktvaktene er for tøffe å kjempe mot rett på. Kryp under bordene for å snike deg rundt ham. Det er en ren snikmanøver. Spaken til å zoome inn og ut på det du vil ta bildet av. Trykk på R1-knappen for å ta bildet når du har et bra motiv. Det er målet vårt, Dimitri. Profesjonell diskoløve og internasjonal falskner. Generatoren forsyner visst sikkerhetssystemene her nede med strøm. Genialt! Dimitri bruker halefjærene til Clockwork som trykkplater. Den sjeldne legeringen gjør at de aldri blir slitt ut. Falske penger uten ende! Det klarer seg, Sly. Kom tilbake til tilfluktsstedet, så koker vi sammen en angrepsplan. No!
Rekognoseringsbildet er en ubehagelig påminnelse om hva en moderne tyv står overfor. Lyskastere, økt patrullering. Tilsammen gjør det et direkte angrep umulig. For å løse denne oppgaven trenger jeg litt flere etterretninger. Først må du bytte ut dette maleriet med mikrofon, med et som henger på Dimitris kontor. Når de er på plass, bør vi kunne avlytte alt han sier. Og hvis du ser sjefen, skygg ham. Kanskje vi kan finne ut noe ved å følge bevegelsene hans. Når vi har funnet ut hvordan bula er organisert, er de halefjærene til Clockwork så godt som våre.